Jeg kommer fra Oslo. Jeg har spilt veldig mye I Oslo rundt på klubber der. Jeg har egentlig kjørt meg rett inn I turneringene som går her nede. Bare for opplevelsens skyld og bare for å være her. Det første gang jeg her I år. Så ja, det en opplevelse som jeg hadde bare lyst til å ha da. Og jeg hørte veldig mye bra om Dusk to Dawn I fjor. At det var veldig bra klubb her sånn. Så da måtte jeg bare ta turen og de pengene måtte jeg bare ta med smil og... Jeg hadde det veldig gøy da faktisk, jeg har det. Det var litt leit å ryke ut turneringen, men jeg hadde det veldig gøy på veien. Jeg kom til å spille I menigheten, og så kom jeg til å delta I Omar-eventen som går I morgen. Så jeg tror det blir veldig gøy. Det blir bra. Akkurat nå så det 24 spillere igjen. Vi startet med 88. Og jeg har jo de jeg tror kommer til å gjøre det bra denne gangen her, vært å titte på bordet nå. Det Granstad, Sjåvik, Kjærstad, og Dælen Jensen som har gjort det veldig bra limit før. Han har også kommet veldig langt nå. Han heldig, så da tror jeg kanskje, eller hvis jeg tipper riktig, tror jeg kanskje en av de som kanskje blir norgesmester I limit I år. I main eventen så har jeg selvfølgelig noen favoritter, men det veldig sjeldent noen av favorittene innfrir I hovedøvelsen, for det viser alltid at det kommer en eller annen ukjent spiller som kanskje ikke så mange har hørt om som vinner. Men av de som spiller her I dag, som har kommet langt nå, det faktisk veldig mange av de beste spillerne, eller noen spillere som med I limitøvelsen nå. Og der også en del som jeg tror kommer til å gjøre veldig bra I main eventen. Og det... jeg tror faktisk Johnny Lodden blir sterk I år.